Også denne torsdagen er det Drammen Travbane som byr på lunsj ved fem. Stian, du har sett i programmet og har funnet frem en formest i den første avdelingen, Rinde Thorvald. Ja, han har stadig blitt bedre med løpene han har gått, og jeg synes løpet på Jarlsberg sist var bra. Jeg ble litt imponert over han. Han gikk 32 og en halv. Han er bare 3 år gammel, og jeg synes han gikk et bra løp nå, så han springspor. Og på papiret så møter han hester han matcher, så jeg synes det er en hest som skal regnes tidlig. Han har form, og det kommer han langt på i løpet. Nå er det jo slik at noen kan forbedre seg voldsomt fra gang til gang, men jeg tror Rinde Thorvald uansett er med å slåss i toppen. Andre avdeling, få hester, og en av dem, det er din utgangshest. Ja, Easy Best, hest nummer 3 i løpet, imponerte ikke kolossalt sist, men møtte helt andre hester enn det han gjør, eller hun gjør i dette løpet. BS Gold var vinneren, treårshoppa Starstruck, som er bra. Hun ble nummer 2, Reborn 3., og så kommer han på inneren og blir 4. Easy Best. Det er langt billigere mot i dette løpet, så jeg synes 3 Easy Best skal ses med en solid vinnemulighet. Så går vi til den tredje avdelingen. Der nøyer du deg ikke med 1 og ikke 2, men du låser løpet på 3 hester. Ja, nummer 10 Cashless vinner løpet om hesten er travmessig fin for dagen. Slitt litt med det, synes jeg. Også den møter helt andre hester enn det han gjorde sist. Eldorado Gracieux, Esperanza Trunois, det er 2 mektige hester i grunnlaget. Blir 4. her, Cashless. Sliter litt med travet, holder hesten seg unna galopp og funker travmessig, så er det en bra sjanse. Fint løp på papiret. Har nummer 5 Sidonet Sid. Skulle Hop komme seg foran med henne, så kan det gå. 6 State of Indiana er helt uspilt akkurat nå, men det er en hest som kan en hel del. Langt bedre enn raden, og langt bedre enn det hesten er spilt på per nå. Og ingen bombesikre bankere på Drammen fra deg, men du mener at Hazel Boko, det kan være et alternativ? Ja, jeg tøkker å bare slå den gjennom bordet og si at den er helt klink fra spor 8, men det har hele tiden vært en hest med bra kapasitet, og sist for Kolnes så funket han fint, så jeg synes det er en hest som skal regnes veldig tidlig. Hazel Boko, som var ganske fin i stilen helt inn til mål, så bra sjanse for nummer 8 Hazel Boko, tross et dårlig spor. Det nytter dog ikke å ha noe uflaks derfra, for da blir det tøft. Det skal gli fra spor 8. Da har vi fått Stian sin lunsjidé. Skal du være med og spille V5 til Drammen, så må du huske å gjøre det før klokka 13:40. Masse lykke til.